Sammen med Aqua Group så hadde vi et stort innovasjonsprosjekt der vi kom opp med ideen av å senke ned fisken. Prinsippet tvinger laksen til å svømme dypere I vannet, og dermed så unngår han luselarvene som kommer drivende med strømmen I overflatelaget. Men laksen den må ha en overflate hvor han kan etterfylle svømmelæren sin. Og da kom vi opp med ideen at vi kunne lage en liten tunnel opp til overflaten hvor han kan svømme opp og ned. Det som bra med tupenoten jo det at du kan redusere avlusningene dine. Enten redusere eller ikke ha avlusning I det hele. Og når du kan redusere avlusningene dine, så du en sparkostnad. Når du bruker undervannsfôring og lys, så vil du trekke fisken mer ned I vannmassene, sånn at han spiser der nede og han oppholder seg der nede. Og da vil han bruke denne tuben mindre, sånn at du da får bedre vannkvalitet der oppe. Samarbeidet med de som jeg har kontakt med I Aqua Group veldig bra. Det god kommunikasjon begge veier. Har vi en utfordring, så finner vi en god løsning sammen. Vi utvikler produkter sammen med kunden, sånn at vi gjør det håndteringsvennlig, for det må kunne brukes sammen med kundene. Så det veldig viktig å være I lag med deg.